Også, må dere følge med, for her er Tatjana Grashkova, og følg med nå. Dobbelt skru. Dobbelt salto. Skru dobbelt i første fase. Og så avslutter hun med en dobbelt pikert salto med helskru, og publikum er i ekstase. Hun er nok noe uferdig bevegelsesmessig sammenlignet med Olinskaya. Men du verden, for en høy vanskelighetsgrad hun hadde i den øvelsen, og for helt sikkert en høy karakter. Tatjana Grashkova, som var så uheldig å falle ned fra bom i går. Skulle gjerne sett åpningsserien hennes i repetisjon. Der hun strekker ut kroppen og skrur dobbelt. Og så gjør hun da en kroppert salto etterpå. Hun får 9,962, og det er innta en plass, og publikum piper.